hopes and dreams just like any other. I got a life to live like no brother. Boy, so allow me to live. Just allow me to live. Allow me to live. Boy, just allow me to live. Halla YouTube, Mathias her, og i dag så tenkte jeg å prøve for første gang vegansk tunfisk. Det var flere som sa de likte sjømatvideoen min. Det var veldig kult, så jeg tenkte å lage en slags follow-up til den. Jeg har egentlig allerede filmet en film hvor jeg, Shorna og en venn av oss prøver tofu-fisk. Men jeg har hatt så sjukt mye tekniske problemer i det siste med filer og programmet og dataen min og sånn, så det har bare tatt evighet å fikse. Men nå har jeg endelig en maskin som funker bra til å redigere videoer og sånn, så nå får jeg kanskje litt fortgang i det, men den kommer da senere. Så denne fant jeg på Sunkost på Ginerus i Oslo. Kostet 60 kroner. Og første reaksjonen mange vil tenke da er at shit, det er jo dyrt når man sammenligner med en boks med tunfisk. På en måte ja. Så før når jeg spiste tunfisk hver dag, så kunne jeg fint ha råd til det. Så kommer jeg til å spise dette hver dag? Nei. Men selv om det er dyrt, så er det i hvert fall ikke dyr. Og noen sånne veganske kjøtterstatninger kan absolutt være litt stive i prisen. Men grunnen til det, grunnen til at å spise dyr ikke er dyrt, er jo fordi disse industriene får så sjukt mye subsidier. Så når etterspørselen blir skiftet da, når flere slutter å etterspørre animalske produkter, og flere etterspør ting som det her i stedet, så kommer jo sånt til å bli billigere, og etter hvert så, forhåpentligvis da, så kan vi flytte subsidiene over på plantebasert mat i stedet. Men på den annen side er 60 kroner så mye, egentlig når det sparer liv, vil jeg spørre om. Og særlig med tanke på, det er det mange som ikke vet, men at tunfisk egentlig er en trua art. Men det er det ene, og det andre jeg vil si er at penger er bare et menneskelig konstruert konsept, og penger egentlig ikke finnes. Det er noe vi har funnet opp. Mens det som faktisk finnes, det som har tatt milliarder av år med evolusjon å få til, det er meg og deg, og alle dyra rundt oss i verden. Så på den måten vil jeg si at å spise ekte fisk, ekte tunfisk, koster mye mer. Men siden disse kan være litt vanskelig å få tak i, så hadde jeg også nå lyst til å prøve å teste å lage og spise vegansk tunfisksalat, eller tullfisksalat da, av litt andre lettere ting å få tak i. Så vi skal ha en smakstest, jeg og Shorna nå etterpå, og se hva vi synes om denne, som er laget av sojabønneprotein, hvete, løk, safflower oil, en eller annen blomst, salt, millet extract og paprika. Så det er den. Så det er hovedsakelig sojabønner og hvete da, som utgjør teksturen, bolken av den her. Så vi skal sammenligne den og en variant jeg skal lage med skikerter. Denne tar da ingen tunfiskliv, og uansett om dette kanskje ikke smaker akkurat likt, vi får se, så er det uansett verdt det. Så her er det jeg skal bruke til den veganske tunfisksalaten, eller tullfisksalaten. Dette er da Yun Goto Vegan sin oppskrift, så jeg gidder ikke å gå gjennom alle stegene hvordan man lager det, men dette er altså det jeg skal bruke. Skikerter. Jeg har jo tørka skikerter, men siden jeg hadde en stor boks med ferdigkokte, og siden jeg og Shorna hadde lyst til å bruke vannet fra din og baking, så tar vi den i dag. Litt eddik, dijon-sennep, vegansk majones. Så var det, jeg brukte noen hele sylteagurker i oppskriften, men akkurat nå hadde jeg ikke det. Så tenkte jeg å bruke noen av disse, jeg har sånne oppskjærte, men også å blande inn noen kapers. Han brukte ikke det i sin, men jeg har sett at andre gjør det, og det også brukes i tartarsaus og sånn, så jeg tenkte at det passet. Persille, sitron, hvitløk, rødløk, selleri,
Og så brukte han noe sjøgras, sånn kombo et eller annet. Kombo... Det hadde ikke jeg, så jeg bruker noen andre sjøgrønnsaker i stedet. Her har jeg tørka når i sjøgras. Så vi får se hvordan dette blir. Ta-da! Yes. Sånn, la på litt ekstra fersk persille. Jo, så hadde jeg litt majones for oppskrifta, så jeg prøvde også å ha på litt hempolje. Nå er jeg spent. It's been so long though since I smelled tuna, so doesn't smell exactly the same, but kind of similar. You want to try? There is a bit like a smell of tuna, but also the smell of soy. It does smell like tuna. Okay, so which one do you want to try first? The bought one or the made one? This one maybe? Yeah. The expensive one first. How was it? It has this texture, but taste-wise, I would say, like for me at least, it's not like tuna. Like, because when I smell it, it does smell a bit like tuna. But on tasting it, doesn't have the tuna flavor in it. Yeah, same. I can taste that it's soy. But it reminds me a bit of tuna. Yeah, like it has some flavor in it, I think. So here I have one slice with each. Try the bought one first from the can. Together with the other stuff, the bread and the tomato, cucumber salad. Then it felt more like fish, like tuna fish, I'll say. That's why we just tried it straight from the can. Like you said, not exactly the same, but close. Okay, so this is the salad, Luna fish salad. See how this is. Now, texture-wise, the canned one was more similar. Taste-wise, the other one was more similar. Yeah, I was really surprised by the chickpea one I made. I felt like it tasted more like tuna than the can. Well, both were good. Yeah, this was nice. I used to love tuna fish, or to eat them. For me, the canned one, that's more like meat. The texture and everything. It's supposed to... Fish is a type of meat. Yeah, but like we are talking about tuna. Yeah. But so you meant other meats, just clarifying. Fish is also meat. But I don't know why, because like we never like look fish as a meat though. Most people don't. But if you take a fish, live moving fish, you kill it, you gut it, cut it up, you say, there's the bones, there's the intestines and guts, there's the meat. That's what I'm saying. but how was it? Even though it wasn't fishy? It is good though. But even though it's not fishy. But comparing both, I think I like this one more than the canned one. Nice. This is more like flavorful, like lots of flavor going on there. I guess they'll be good to mix though. Yeah. So then you get both. I think so. Like the stuff we used to find before, and now with timing it's like get better, like the taste wise and also like texture wise. Yeah, I remember like just last couple of years the vegan meats have become really almost scary similar. So I'll suspect something like this are gonna happen with the vegan fish alternatives too. And I'm really curious because we only found that one can of vegan tuna. But I've seen online that there are many brands and many types, so I'm curious if you get a hold of another type, if that one is going to be closer or not. For someone who hasn't eaten fish in several years and who loved to eat tuna before, this was really good. It doesn't taste the exact same, but for someone who misses the flavor, it can resemble it when you liked it too.